hvis de selv den stolteste ånd kunne bli brutt med kjærlighet. Selvfølgelig, sjokolade gjør aldri vondt. Som menn. De er kakaobiller fra Zanzibar. Jeg, vil du være min ekte mamma og pappa? Jeg vil at du skal la meg gå. Er det allikevel du snakker med moren din? Du, ikke min mor? Unnskylde. Straks. Coraline. Nei. Jeg skal gi deg til tellingen til tre. En. To. Tre. Og hva gjør du? Ove, det gjør vondt. Du kan komme ut når du lærer å være ukjærlig datter.